Vi skal se på hvordan vi setter inn figurer og wordart oppe på et bilde i et lysbilde. Aller først, vi har hatt tomt lysbilde. Da går jeg på hjem, og så går jeg på oppsett, og så velger jeg tomt lysbilde. Så skal jeg sette inn et bilde. Og da skal du sette inn et bilde av deg med flere personer. Jeg går på skillekort, sett inn, bilder, denne enheten klikker jeg på. Og så går jeg til et sted der jeg finner et bilde av meg sammen med andre, et klassebilde eller lignende. I dette tilfellet så valgte jeg seksjon for IKT og læring. Dette fordi at jeg ikke hadde noen klasse tilgjengelig akkurat nå, så synes jeg har mange koselige kollegaer. Nå skal jeg gjøre at, sånn at dette bildet går over hele området her, på denne måten. Så skal jeg gå og så skal jeg slette bakgrunn, og det er faktisk enklere enn du tror, fordi at denne ensfarvede bakgrunnen, hvis jeg går opp her på slett bakgrunn, så kan jeg velge hele tiden hva som skal være med i bildet. Så hvis jeg bare drar opp i disse områdene her borte, så skjønner han ganske kjapt hva han skal ha med seg. Så hvis jeg tar litt ned og opp på hva som skal være med her, så skjønner han etter hvert, jeg må ha med Amar også, sånn, og så tar jeg litt ned her på Amar, og så skjønner han. Så hele prinsippet er at du tar litt av det som er rundt. Nå kunne jeg vært mer nøye enn som så, men nå trykker jeg på behold redigering. Og nå kunne jeg satt inn et bilde i bakgrunn i forhold til dette. Men i denne oppgaven nå, så skal jeg gjøre en annen ting også. Jeg skal sette en rød ring rundt meg selv for å vise hvem jeg er i bildet. Og da går jeg på skillekortet «Sett inn», og så skal jeg bruke funksjonen «Figurer». Jeg trykker på pil nedover, og så må jeg finne meg noe som er en sirkel, og det er for eksempel denne ellipsen. Jeg går opp i venstre hjørne, holder venstre musknapp inne mens jeg drar ut over bildet av meg selv. Så kan jeg kanskje gjøre den enda større. Akkurat nå så ser jo dette ut som en sensur av meg selv. Men det jeg skal gå og gjøre nå skal jeg gå opp. Jeg har fått fram en figurformatfane her oppe på toppen mens jeg tegner den. Nå går jeg inn på der det står figurfyll. Og der skal den være uten fyll. Og akkurat nå så ser du kanskje at det er en blå linje rundt meg. Jeg går inn på figurkontur og velger at det skal være rød farge rundt meg. Og så går jeg i tillegg inn her en gang til, og så velger jeg tykkelse, og så velger jeg en veldig tjukk linje rundt meg selv som skal vise dette. Så kan jeg også peke på hvem som er meg med en pil. Dette er bare for at vi skal prøve inn litt forskjellige funksjoner av figurer her. Så hvis jeg går på figur, så leter jeg meg fram til jeg finner en pil, og da tegner jeg inn denne pilen på denne måten. Jeg kan dra den større, mindre på denne måten her, og jeg har også mulighet her til å velge hvor langt bak han skal gå, ved å trykke på denne gule prikken, og så kan jeg rotere den ved å holde venstre musklapp inne og dra til høyre eller venstre. Så her tar jeg, og så flytter jeg den helt mot ringen. Og det siste jeg skal gjøre her, jeg går på skillekort sett inn, og da har vi en gammel klassiker i forhold til PowerPoint og Word, nemlig WordArt. Så nå går jeg inn på WordArt her, og så velger jeg meg en stil, for eksempel denne, og så skriver jeg inn navnet mitt. Og så kan jeg da flytte den ned til for eksempel ned i venstre hjørne. Så nå er det sånn at Magnus Nord, pil og ring mot meg. I oppgaven så står det nå også at vi skal ha en egendefinert animasjon. Det gjør jeg på følgende måte. De skal komme inn samtidig alle sammen. Så da klikker jeg, holder jeg kontrolltasten inne. Og så trykker jeg på Magnus Nord. Jeg er jo allerede merket med fnotter rundt bildet. Så holder jeg kontrolltasten inne, trykker på pila. Og så trykker jeg på selve rundingen. Og nå ser du at de tre objektene, de er merket sammen. Nå går jeg på skillekort animasjon, og så velger jeg for eksempel fly inn. Og så må jeg velge følgende. Jeg må klikke på de komponentene jeg nå ønsker å gjøre noe med, nemlig disse. Og så går jeg inn og trykker her oppe med forrige, og så kan jeg måtte si at jeg vil ha en forsinkelse på ett sekund, og så skal varigheten unnskyld være det, og så skal jeg ha ett sekund forsinkelse også.
Da kan vi se hvordan det ser ut. Så går det ett sekund, og så kommer dette inn samtidig. Det siste jeg skal gjøre i forhold til dette lysbildet, det er at jeg skal gi det et navn i forhold til universell utforming. Så jeg går på se gjennom, så går jeg kontrollert tilgjengelighet, og så går jeg inn på lysbildet 7, og her går jeg inn på legg til lysbildetittel, og det kaller jeg for klassebildet.